Ja, da skal vi se litt på annuitetslån. Tidligere har vi sett på serielån, og det som kjennetegner serielån, husker dere kanskje, er at i et serielån så er alle avdragene like store, mens rentene minker og minker, slik at de totale terminbeløpene blir mindre etter hvert. I et annuitetslån, der er det terminbeløpene som er like store. Det vil si at rentene avtar og avdragene øker, sånn som vi kan se ut fra figuren her. Her ser vi at alle søylene, alle innbetalingene er like store. Men dere ser at rentedelen, den røde biten, blir mindre og mindre, og avdragsbiten, den blå delen, blir større og større for hver gang vi betaler. Og når vi regner med annuitetslån, så kan vi finne avdragene ved å ta terminbeløpet og trekke fra renta for hver innbetaling. Vi skal se på et eksempel med det her, hvordan vi kan beregne avdragene. Da har vi et eksempel. Hilde skal kjøpe seg en bil til 150 000 kroner. Hun har spart 50 000 fra før. Og så skal hun låne resten, det vil si at hun skal låne 100 000 kroner. Lånerenta er 9%. Hun betaler én gang i året. Og banken har regnet ut at terminbeløpet hun skal betale, det er 39 505 kroner. Så skal hun betale lånet over 3 år. Og velger da et annuitetslån. Og det vi skal gjøre er at vi skal regne ut avdragene for hvert år. Og da, som vi så i stad, så har vi at for å finne avdraget, så tar vi terminbeløpet og trekker fra renta. Så når vi skal regne ut her nå, og finne avdraget, så må vi først finne renta, sånn at vi kan trekke fra den etterpå. Og da kan vi gjøre det på følgende måte. Hvis vi regner for det første året først, da, så må vi regne ut rentene først. Og rentene, det regner vi som prosent av det lånet som er tatt opp. Hilde, hun tok opp 100 000 kroner i lån. Og det skal vi da gange med renteprosenten. Da må jeg bare finne et gangetegn her. Skal vi se. Der. Vi må gange med renteprosenten, som var 0,09. Vi bruker jo alltid prosentfaktor når vi regner med prosent, og ikke selve prosenten, for da blir det feil. Og da finner vi at rentene hun skal betale denne gangen, det var 9000 kroner. Og da kan vi finne avdraget, sånn som vi så på forrige side. Vi tar terminbeløpet, som var 39 505 kroner, og så trekker vi fra de 9000 kronene i rente. Da finner vi avdraget. Og det er da 30 505 kroner som Hilde skal betale i avdrag det første året. Så må hun betale 9000 kroner i rente også. Tilsammen blir det da 39 505 kroner. For å kunne regne avdraget for det neste året nå, så må vi vite hvor mye som står igjen på lånet. Og da kan vi regne ut restlånet her nå etter det første året. Vi startet med 100 000 i lån, og så trekker vi fra avdraget. Og nå må vi huske at rentene hun betaler, de 9000 kronene, det er inntekt til banken og går ikke til nedbetaling av lånet. Men avdraget går rett til nedbetaling av lånet. Så her trekker vi fra avdraget 30 505 kroner. Og da får vi et restlån etter det første året på 69 495 kroner. Og da kan vi gå videre og regne ut
hvor mye hun har igjen etter det andre året. Vi kan jo kanskje la den være der, så ser du den. Da gjør vi på akkurat samme måte en gang til. Først så må vi finne ut hvor mye renter som skal betales det andre året. Og da skal vi multiplisere lånerenta med restlånet. Nå har hun ikke 100 000 kroner i lån lenger, for hun har jo betalt ned en del. Nå har hun 69 495 kroner i lån. Så ganger vi det med låneprosenten 0,09. Og da finner vi at rentene hun skal betale det andre året, det er 6256 kroner. Og da kan vi finne avdraget på samme måte som vi gjorde i stad. Terminbeløpet 39505 kroner trekker fra renta 6256 kroner, og det blir 33249 kroner i avdrag. Igjen må vi nå finne hvor mye som står igjen å betale på lånet etter det andre året, for å kunne regne på det tredje året til slutt. Og restlånet nå, da hadde hun 69.495. Ja, kanskje jeg skal skrive restlån her først da. Da hadde hun 69.495 kroner igjen på lånet når det andre året begynte. Så har hun betalt 33.249 kroner i avdrag, og da står det igjen 36.246 kroner på lånet etter det andre året. Da kan vi regne ut hvor mye som er igjen, eller hvor mye hun skal betale i avdrag det tredje året. Om jeg klarer å få der, tredje året, da gjør vi på samme måte igjen. Først må vi finne hvor mye renter hun skal betale, og da bruker vi restlånet igjen da. 36.246 kroner er det igjen i lån nå. Så ganger vi det med prosenten. Og da finner vi at det blir 3262 kroner som skal betales i rente det tredje året. Avdraget som skal betales da, det blir igjen terminbeløpet 39505 kroner. Trekket fra renta 3262 kroner. Og da står vi igjen med 36.243 kroner i avdrag. Da kan vi jo se hva restlånet blir nå. Det var 36.246 kroner når det tredje året begynte. Så betaler hun 36.243 kroner. Nå ser vi at det blir 3 kroner i restlån. Men på grunn av at jeg nå har brukt litt avrundinger og sånn i alle utregningene her, så er det egentlig 0 kroner igjen. Så lånet etter det tredje året er nedbetalt. Det var et spørsmål til også som vi skulle svare på. Og det var: hvor mye koster lånet alt i alt? Nå hadde vi jo da at terminbeløpet, det var 39.505 kroner. Det er alt hun betaler hvert år. Så betaler hun det 3 ganger, fordi det var 3 år. Så for å finne da hvor mye det koster på lånet til sammen, så kan vi ta terminbeløpet og gange det med antall terminer, som her var 3 år.
Og der finner vi at lånet koster 118.515 kroner alt i alt. Hun lånte 100 000 kroner, men hun må betale tilbake mer, fordi at banken også vil ha sitt. Ja, jeg håper ikke det har gått for fort. Dere får spole tilbake og stoppe og pause hvis det gikk litt for fort. Da håper jeg at dere er i stand til å regne litt på annuitetslån selv. Lykke til!